Jeg tenker at man kommer til et sted når man er sykepleier, så man trenger litt mye utfordringer. Som intensivsykepleier får man det. Vi har mange utfordrende pasienter, stort faglig nivå på sykepleierne, og vi trenger flere. Jeg jobber som intensivsykepleier fordi jeg ønsket litt større utfordringer i hverdagen. Man må kunne litt teknisk utstyr, så er det en helt annen arbeidshverdag enn den vanlige intensivsykepleierhverdagen. Da vil jeg gjerne vise dere pacemakerstua vår. Og her er det aktivitet fra tirsdag til fredag, hver eneste uke. Trenger jeg hjelp som intensivsykepleier, så står det alltid flere sykepleier rundt meg hvis jeg ber om det. Det er et kjempebra kollegialt miljø her. Mange trygge sykepleiere som jobber her. Det aller beste er kollegaene, og så er det den faglige utfordringen som kommer nummer to.